Hallo Fakkenzar, ben als assistent toe. Welkom in Wiekamp. Barça FC moet Isako FC. Hoppa, det skal bli fin kamp, ikke sant? Ja, så lykke til og... Så det ikke bra. Nå kan en av oss må vinne hele kampen. Jeg skal svare sånn 11-10-0. Nei, 10-20.
volete no, per quando io racconterò. No. Boom, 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 boom. Dare, no? Desgraça se é. Como é que é minha? What is it? Nice. Sai che c'è? Ha? Vuoi il mule? E che? Io di no campen var fardi Isak sug og så jeg selvfølgelig bedre enn han. Så jeg skåret 8. Jeg vant sånn 8-7. Ja, 9-8 det var, men uansett det bruker meg at du tok to tunneler og men jeg skiller som så veldig det, og så jeg stikker. Ha det bra!